Hei, Trine Haltvik. Nå er vi her igjen utenfor toppidrettssenteret. Og du trener nå Selbu-jentene og damene der du bor. Hvordan er det i hverdagen? Hvor mye trener du de totalt i løpet av en uke? Og blir du stressa? Nei, vi i Selbu vi trener mye. Vi trener hver dag. Og noen dager har vi også to økter. Selvfølgelig så og kan det hende at man kan bli litt stressa i forhold til at man skal prestere. Og så kan man ha litt motgang. Og når det butter litt imot, så kan det hende at man blir litt stressa når man ikke helt får det til. Men jeg syns vi har vært flinke til å klare det sammen i forhold til å prate om en del ting. Jeg tror det er viktig når man blir stressa at man prøver å sette ord på hvorfor man blir stressa, og hva man kan gjøre i den situasjonen når man er stressa. Du nevnte også før intervjuet at du sliter med en prolaps i nakken. Og det er det jo mange av oss, spesielt kvinner, som gjør. Fordi vi skal rekke alt i hverdagen. Hvordan takler du det i hverdagen med familie og trening 2 timer hver dag? For meg var det veldig viktig å få trene sjøl. Man må sette sin egen helse i første rekke. Jeg tror du klarer å utføre en mye bedre jobb med andre også, hvis du er i god fysisk form sjøl. Så det å sette av litt tid til å få trent muskulatur rundt nakken, for min del som var da. Men det også handler for meg om å få jogga, gå i marka, få komme meg litt ut, så jeg føler at jeg får brukt kroppen min også. Når jeg ikke nå lenger spiller og bare trener, så er det greit å få brukt seg sjøl litt, da. Det er jo hva ekspertene kaller negativ stress. Hva gjorde du når du var på topp i toppidretten, og dere vant og hadde store krav til prestasjoner? Hvordan taklet du å lage negativt stress? For oss så tror jeg det handler om å være godt forberedt, være godt fysisk trent. Da hjelper det på. Og så er det viktig også å få koble av litt. Ikke bare tenke håndball og alt det der som vi kan ofte gjøre. I enkelte tider av året så blir det veldig mye håndball. Men for min egen del så var det å få gjort noe annet. Få kobla ut litt, og heller prøve å tenke positivt. Sette seg mål. Og om man ikke lykkes med alle målene, så trekk frem de målene du har lyktes med, og så jobbe mot de målene du ikke har klart, og sånn jobber man videre. Du har med andre ord klart å takle det negative stresset, og også overført det i privat bruk? Ja, det er jo litt sånn at ting henger sammen. Det er jo at for min del, som når man har litt motgang og kan bli litt stressa, så er det greit å få jogga seg en tur og alt det der, og få komme seg litt ut. Og tenke på noe annet. Og det er jo det man har litt sånn, man har litt motgang i privatlivet. Det kan være stress i forhold til å få hverdagen til å gå i hop. Da tror jeg det er viktig at man får koble av litt og ja, planlegge og sette seg noen mål i privat også. Ja, for du ble jo småbarnsmor igjen i voksen alder. Ja. Og det er jo krevende? Ja, det er det. Men det er også veldig morsomt. Og det gjør jo også at når man blir litt eldre og får barn, at man enda viktigere at man holder seg i fysisk god form. Man har jo fortsatt lyst til å være med og leke og ake og gjøre sånne ting som man gjorde når man var en yngre mor. Så det har egentlig gjort det, bare at man må sette av enda mer tid til å få til å trene sjøl. Ja, er du klar for tur? Deilig. Har du noen gode råd å gi til våre kvinnekraftlesere? Det første rådet jeg vil komme med, det er å ikke være så kravstor på at man skal rekke alt, og det er lov til å kanskje ha litt skittent hus ei uke, eller at man ikke må sette seg så høye mål om at man skal rekke overalt. Jeg tror det er viktig å sette seg også sånne små delmål ellers i privatlivet også. Og det å bruke tid også på seg sjøl, det tror jeg gagner alle i forhold til å få komme seg ut i marka. Og om de har små barn, ta dem med seg ut og gjør ting. Og bruk kroppen. Kostholdet har jo også betydning her. Kosttilskudd, bruker du det? Ja, det gjør jeg. Jeg tar Q10 og syns at det har hjulpet meg veldig i forhold til immunforsvaret. For det er ingenting som er verre enn at man blir syk, for da tar man enda lengre tid på å bygge opp kroppen igjen. Så man holder seg frisk
Da har man mye mer overskudd også til å både få trene og få gjort det man skal gjøre. Og kostholdet generelt da, hva vil du anbefale? Jeg vil anbefale et variert kosthold, at man er flink til å spise ofte. Alltid har eple eller noe frukt på lur. Drikk mye vann. Så er det lov til å kose. Absolutt, men skal ikke være helt fanatiker sånn at det ikke er lov. Det tror jeg er viktig. Man lever jo bare én gang, så man må jo lov å kose.